Velkommen, Kevin. Takk så mye. Deilig å starte med en goal der. Ja, det var skjønt. For avgjort, så det var skjønt. Hvordan har de siste dagene vært? Hektiske. Kom jo for 2 dager siden, så få til alt det praktiske, men gruppen har tatt imot meg bra, så det har bare vært bra. Hvordan opplever du kampen og innhoppet ditt? Jeg tykker vi startet ganske segt. Vi får tag i bollen og i det høye presset. Jeg tykker vi i halvtid så får vi i gang det bedre og få tag på dem i det høye og mer kontroll. Så, men det kjennes skjønt å få debuten opp her. Altså. Hvordan opplever du golen? Du plukker den opp i feltet og banker den inn med venstre der. Ja, vi vinner vel den, og sen får jeg en rett vend og spiller hjemme igjennom og får den til slutt til meg, og så får jeg inn det bare. Kommer jeg i dusjen da? Ja, kaldt.